Navigasjonsøvelsene er ganske sammensatt, så det er best å prøve dem ut på land før du gjør dykket. For å gjøre situasjonen realistisk, kan navigatørens hode være tildekt, for eksempel med et håndkle, slik at du bare kan se kompasset. Rutene du trener på er de du skal gjennomføre i vannet. Den eneste forskjellen er at avstandene vil måles i steg i stedet for sparkesykluser.